A club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends sat at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow. Then you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop, then the man on the jukebox, and then we start to dance, and I'm singing like, girl, let's not talk too much, grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. Well, I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too, I'm in love with your body, na na. And last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. Come on, be my baby, come on now. Oh, I'm in love with your body. Ooh, oh, I'm in love with your body. I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. Nadia og Alexander i en, ja, en sensuell rumba. Hva tenker du, Merete? Jeg tenker at dette var uanstendig. Ja. Og det liker jeg virkelig. Du har et veldig flott uttrykk. Du har et flott samarbeid med partneren din, Nadia. Både som en sterk partner fysisk, og også uttrykksmessig. Du er veldig besluttsom i bevegelsen. Du jobber med store bevegelser, og jeg synes du har flotte armer. Så kan du hente ut noe mer av den kunnskapen du har fra svømming, hvor du har motstand. Og tenk deg at dette er som en eneste stor pirrende elskov som aldri stopper. For du manglet, du stoppet litt innimellom, du avbrøt det hele litt. Hadde dere hengt mer sammen, så hadde det vært en tier. Den børste jeg ikke støv av nå, altså. Tore, hva sier du? Selvfølgelig kan du spille gitar også. Jeg synes det blir litt mye på noen av og til. Ja, jeg synes dette var veldig fint, og det var lidenskapelig. Du har jo et ordentlig rivjern ved siden av deg. Du ser at dere jobber godt. Dere jobber fint med armene likt og sånn. Det er litt som hun sier, tenk litt på svømming, eller tenk litt på at du svømmer i leire. At man skal bruke liksom hele musikken, så vi får liksom være med på følelsen vi også. Men du er flink til å leve godt sammen med partneren din, og levere god dans, som er kjempeunderholdende for vi som ser på. Det er godt å svette her nå, det synes jeg det er flere siden. Dommerne svetter, og vi gir en stor applaus til Alexander og Nadia! Discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. Veldig bra. Du, Alexander, det er svett nede på sommerne. Er du svett selv? Jeg er svett. Det jeg tenkte på var å kanalisere min indre Egor Filipenko. Var det det? Ja, det var det jeg prøvde på. Det er veldig fint. Ja, vi skal ta høre på dette om det var en Egor inne der. Det kan vi snakke om senere. Men du, hvordan har tilbakemeldingene vært en uke her? Du, det har vært helt formidabelt. Jeg kan ikke fatte hvor mange som engasjerer seg, og jeg er helt overveldet, faktisk. Er det mange som har opplevd meg, Alexander? Det er en eller to. Det er det, ja. Du, nå skal vi se om Egor synes du var en Egor. Her kommer dompoengene dine. Trine Deli Kleve. 7. Egor Filipenko. Det er godt du ser på meg. 7. Merete Linjære. Det var dårlig, Egor. 8. Tore Pettersson. Jeg vet ikke hva dere satt og så på, men 9. Strålende levert nok en gang 31 poeng. Det plukker deg inn på en tredjeplass. Du har en førsteplass. Det ser jo bra ut i forhold til eventuelt å ryke ut i kveld, men hva tenker du? Jeg håper det ser dårlig ut med tanke på det. Ja, dårlig med å ryke ut, venter jeg. Det ser bra ut. Bra ut. Ikke ryke ut. Ja, jeg håper det. Det er veldig, veldig bra. Ja, det er bra at vi har en som kan snakke her i hvert fall. Det er deilig, Alexander. Men vil dere ha med Alexander og Nadia, så kan det jo være lurt at de får noen stemmer også. Det er altså nummer 12 det skal stemmes på. En stor applaus til Alexander og Nadia. Adrian.